er det en fare at man har alt for mye stoff. Og man har så lyst til å dele alle detaljene. Så jeg skal prøve å følge med og se liksom, når øyelokkene begynner å være sånn. Da skal jeg prøve å løfte det på et litt mindre detaljert nivå. Yes. Kan jeg begynne? Ja, ja. Da kan jeg begynne. Så fint. Hei til dere der inne også. Jeg tenkte vi kunne begynne med et lite tankeeksperiment. Som på en måte er litt banalt, og på en annen måte litt vanskelig. Tenk deg at du vokser opp uten noen kjennskap til kristendommen. Overhodet. Du kjenner ikke trosinnholdet. Ikke kristendommens historie. Ikke moral. Og ingen praksis. Kanskje bor du på en ødøy. Det er et fint eksempel. Så får du en bibel. Dersom du kan lese, det må vi jo håpe at man kan. Og det kan jo de fleste i dag, takket være for en stor del den protestantiske reformasjonen, som ville dele Bibelen med alle. Det er et annet kapittel. Men dersom du kan lese, så la oss si, så starter du på begynnelsen, og så leser du deg gjennom alle disse ulike bøkene. Til slutt. Hvordan gudsbilde sitter du igjen med? Hva har du lært om kristendommen? Sannsynligvis så ville forståelsen ha sett veldig annerledes ut enn den som er gjengs for oss som kaller oss kristne. Det er jo umulig for oss å sette oss inn i det, fordi vi er så fylt av kristent trosinnhold, selv i et sekulært Europa i dag. Det ligger så mange referanser rundt omkring, vi klarer kanskje ikke å plassere akkurat hvor de kommer fra. Men de er så mye en del av vår kultur. Og alle som jobber seriøst med tekst i dag, på en eller annen måte, og særlig med, også med historiske tekster, vet at overleveringshistorie, tolkningshistorie, og også en lesers personlige utgangspunkt og forforståelse, er viktig for å forstå en tekst. Det er helt grunnleggende. Man forstår aldri i et vakuum, ikke sant? Man forstår i en kontekst. Så når vi skal snakke om tradisjon i dag, så er dette med. Det spiller med der, som viktige elementer. Men, og det er et viktig men, vi snakker også om noen ting mye mer. Fordi tradisjon, sånn som jeg har lyst å snakke med dere om i dag, det er ikke bare et sett med ulike tolkningsnøkler, om dere skjønner. Det er ikke bare, det er ikke bare noen nøkler som overleveres fra person til person, fra generasjon til generasjon, som, hva skal vi si, automatisk låser opp en forståelse. Det er heller ikke bare det å stå i linje på en måte der man mottar måter å gjøre ting på, og så videre. Det er en del av det, men det er ikke bare det. Tradisjon, når vi snakker om det som et teologisk begrep, er måten som kirka er til stede i verden på. Måten Jesus er samtidig med alle mennesker gjennom hele historien. Så tradisjonen er kirka sitt liv og overlevering av seg selv. Og i dette livet, i denne overleveringen, så er de skrevne bibelske tekstene som utgjør vår kanon i dag, som vi kaller Bibelen, eller skriften, den hellige skrift, en vesentlig del. Den er med å forme den, men den er også en del av denne tradisjonen. Så, tilbake til den øde øya. Hovedproblemet for leseren på den øde øya er ikke mangel på historie. Ikke mangel på kunnskap, ikke mangel på praksis eller moral. Det er mangel på et levende kirkelig fellesskap. Uten et levende kirkelig fellesskap, så kan man ikke forstå hva kristendommen handler om. Man kan snakke om den, men man kjenner den ikke. Og det er
bakgrund för det som som jag önskar att vi ska grava lite nu vidare. Och jag har tänkt att vi måste se på lite på ett dokument. Vi ska inte vara för akademisk här, men det är ett väldigt viktigt dokument som man måste känna lite till när vi ska fortälla om hur den katolska kyrkan idag efter någon hundra år med debatt och polemik på detta tema definierar detta. Och det är en konstitution som kom helt på slutet av det andra Vatikankoncil, alltså 1965. Det var ett av de första dokumenten som blev levererat till konciliet 1962. Det blev refuserat av kyrkefäderna och det var först helt på slutet att det blev vedtatt, och det är dokumentet Dei Verbum. Guds ord, ikke sant? Det är ett av de allra viktigaste dokumenten och helt avgörande för att förstå hur den katolska kyrkan tänker om det här. Och på många måter så är det det teologiska svaret till stora utmaningar under och efter reformation. Och jag ska pröva att hålla historien till ett minimum, men bitterligt. Det är egentligen skräckligt morsamt med historia. Så jag ska pröva att inte göra det alltför tört. Här är det ju historieexperter runt mig på, så jag känner lite sån press för det, men jag ska göra sån bird's view. Jag ska bara hoppa lite grann här. När den första versionen av Dei Verbum blev gitt till konsilfäderna som var samlat till ett stort kyrkemöte, ikke sant? I 1962 så var det spörsmålet om Guds ord, om Bibeln och om Bibelns inspiration som var det viktiga. Unnskyld, nu ska jag bara hoppa lite, för allt detta här, det blir allt för detaljerat. Så detta är vårt problem när vi blir för intresserade av det. Jag ska hoppa lite vidare och si, vi ska se tillbaka till Tridentine konsilet på 1500-talet. Det var ett konsil som varit över lång tid, 1545 till 1563. Och så ska vi kika lite på det första Vatikankonsil, slutet av 1800-talet, och så kommer vi till det andra. Många har sagt att Tridentine konsilet kom lite sent. Ikke sant? När det gällde dessa spörsmålen, och att det inte ville varit så polemisk därsom det hade kommit för Luther. Men det är väl kanske en grund till att det inte kom för. Det är möjligt. Men det är också värt att minna om att inte allt vid Trent var polemisk. Mye var också ett genuint önske om att pröva och definiera vad kyrkan menade om dessa spörsmålen. Men Tridentine konsilet kom inte med en helhetlig utgrening om teologiska begrepp, varken tradition eller uppenbaring eller skrift. Det ville komma med någon definitioner. Så konsilet måste säga si någonting om de heliga skrifter, om apostolisk tradition, hur skriften skulle tolkas. Detta var helt avgörande. Ikke sant? Fordi hva var egentlig Bibelen? Hvordan skulle man forholde seg til dette her? Det var kjempeviktig. Så spørsmålet om åpenbaring, som jeg skal komme tilbake til, og som blir kjempeviktig i dette Dei Verbum, det ble ikke diskutert som fenomen. Man snakker heller om enkeltstående åpenbaringer, eller enkeltstående tradisjoner også. Så som en reaktion på lutheranernes sin sola scriptura, alltså skriften alene, ikke sant? Det har dere hørt, det er den eneste regeln, troens regel, det er den hellige skrift. Så kan vi forkorte Trent til å si at tradisjons innhold er evangeliet. Og evangeliet er ikke bare de fire bøkene, men det er hele budskapet lovet til profetene, gjort kjent av Jesus, forkynt av apostlene som sannhetens kilde og nødvendig til frelse. Dette evangeliet finner man både
i skrift og i de guddommelige eller apostoliske tradisjoner som gjelder tro og moral. Det er det andre punktet. Og det tredje at dette overlevert til oss gjennom generasjonene fra hånd til hånd. Og her bare en kort sånn liten ting. Her var det en liten diskusjon som sa, først så sa de i dokumentet det var delvis i skrift og delvis i tradisjon. Men de endte opp med å si både i skrift og i tradisjon. Dette er veldig viktig. Fordi hvis man sier at dette evangeliet som var lovet profetene, forkynt av Jesus og forkynt og overlevert fra generasjon til generasjon, hvis det var delvis i skrift, så var ikke hele åpenbaringsfylden i den hellige skrift. Da måtte man også kjenne til tradisjon. Og hva var dette tradisjon? Det definerte de ikke helt tydelig. Men det var en apostolisk tradisjon som var garantert av det kirkelige embedet, ikke sant? Og dette styrkes senere ved det første Vatikankonsil. Men Trent sa ikke det. Kjempeviktig. Trent sa ikke det. Vi skal komme litt tilbake til det, fordi det kommer opp igjen senere i historien, når man ikke skulle vente det. Ok. Fremover i tida etter Trent, og særlig etter det første Vatikankonsil, så vet vi jo at protestantene blir flinkere og flinkere skriftteologer. Det blir en blomstrende bevegelse etter hvert, og den katolske kirke henger langt etter. I sitt behov for å fastholde at det ikke bare er skriften som er gyldig, men at det er en tradisjon. Samtidig som man ikke helt har klart å definere akkurat hva denne tradisjonen er. Men etter hvert, utover på slutten av 1800-tallet og begynnelsen av 1900-tallet, så begynner katolikkene å komme etter. Og hvis vi kommer... Altså en direkte bakgrunn for det i Verbum, det var noen ting vi kan kalle en bibelsk bevegelse. Altså blant teologer. Den bibelske bevegelse, det er en ganske bred og omfattende virkelighet. Men den hadde også smittet over på prester og lekfolk, også i den katolske kirke. Og det var umulig å holde unna at man skulle forholde seg til skriften, også som historiske dokumenter, som man kunne stille kritiske spørsmål til. Fordi at det var så viktig å si at det var guddommelig inspirert. Så etter hvert så vant denne historisk-kritiske tolkningen fram, og det ble en stor bibelsk bevegelse. Men parallelt med det så var det en liturgisk bevegelse, som også var historisk bevisst, og som ville tilbake til tidligere måter å feire liturgien på, og som vokste ut av en ny historisk bevissthet. Man ville tilbake til kirkefedrene og til den tidlige kristendom. Man ville i kontakt med de tidlige kildene. Så hva er det som skjer her? Man opplever et rikt, blomstrende arbeid rundt Bibelen. Man opplever en rik, blomstrende bevegelse knyttet til historie og liturgi, og man har ikke helt noe apparat for å fortelle hva denne tradisjonen er for noen ting. Man har noen ting som man har sagt, men helt i begynnelsen, når det ble kalt inn til konsil, og Johannes den 23. forbereder dokumenter, så er et av de første dokumentene som blir laget, dette her som senere blir kalt skema 1, som heter De fontibus revelationis, om åpenbaringens kilder. Om åpenbaringens kilder. Og i korte trekk så kan vi si at her var det en repetisjon av Tridentinerkonsilet. For her står det at det var to kilder til åpenbaring. Skrift og tradisjon. Og man sier at man henter inn igjen dette
delvis i skrift og delvis i tradisjon som Tridentinerkonsilet hadde forkastet. Altså som et forslag til det nye dokumentet om dette i 1962. Dette ble heldigvis forkastet. Man ville ikke ha inn dette med både og. Det ble masse motstand fra biskoper og fra rådgivere som hadde samlet seg i Roma. Og blant disse så satt det en 35 år gammel tysker som var rådgiver og som heter Josef Ratzinger. Dere har kanskje hørt om han. Og han var blant de som ble rasende over dette. For i Tyskland så hadde det vokst fram en store strømninger, det historiske som bevegde seg. Og denne retningen hadde begynt med noe som var veldig viktig. Man hadde begynt å stille spørsmål om ikke hva skrift er, og hva tradisjon er, men hva er åpenbaring? Åpenbaring, og ikke åpenbaringer, vi snakker ikke om Lourdes, vi snakker ikke om Fatima. Men hva betyr det at Gud gir seg selv til kjenne i historien? Og det er kilden. Ikke skriften, ikke tradisjonen. Det finnes ikke to kilder. For oss finnes det to kilder, fordi vi kjenner til denne åpenbaringen gjennom det. Men Guds guddommelige åpenbaring av seg selv er den eneste kilden. Og Ratzinger sier en ting som blir fryktelig viktig, og som kommer til å, ikke bare han, det er flere andre teologer også, men som former det endelige resultatet, hvordan det i verben blir seende ut. Og det er blant annet, man har ikke noe historisk holdepunkt for, hva skal vi si, sannheter i flertall, som er åpenbart direkte fra Jesus, som vi ikke finner i skriften. Altså, tradisjon handler ikke om en rekke sannheter som er overlevert på siden av skriften. Vi har fått alt i skriften. Alt er der. Det er garantert av den hellige ånd. Og vi har fått en vokter. En kirke som vokter dette, som er stadfestet seg i kirkens embede, i Peter. Alle dogmer kan ikke enkelt bare tas tilbake til apostlene. Men når man lever et liturgisk og sakramentalt liv i kirka, når man ber om den hellige ånds veiledning, når man daglig leser skriften, når man leser kirkefedrene, da er kirka i kontakt med denne troens fylde som er. Fordi den får man ikke bare av å lese, ikke sant? Tilbake på øya. Men det er når man lever i kirkens fylde, for å bruke det begrepet, i troens fylde. Da settes man i stand til å kjenne nerver i troen. Og det er den hellige ånd som opplyser kirka om dette her. Så det skulle gå mange runder på konsilet. Masse fram og tilbake. Og det var ingen lett jobb. Det er egentlig fryktelig interessant å lese dette her. Det var to skarpe sider. Og det var skikkelig diskusjoner og kamper. De var ganske frekke med hverandre. Og de sto på trappa på Peterskirka og leverte sånne der, hva skal det, flyers. Flyvesedler. Ikke sant? Flyvesedler. For å lobbe for sitt syn. Og det var det såkalte liberale synet som da Ratzinger også stod for, som vant, hvis vi skal bruke sånn terminologi. Men litt grann, hva sier da dette det i verbum om hva skrift er og hva tradisjon er? Følg med på klokka. Hovedbudskapet, sånn som jeg leser det, det er at guddommelig åpenbaring først og fremst er selv åpenbaringa til en Gud som i vesen er personlig og relasjonell. Gud som i vesen er personlig og relasjonell.
Och vi å henvise til 1. Johannes brev, kapittel 1, der som forteller om den processen som finner sted når Gud gir seg selv, så slås det fast at dette dypest sett handler om fellesskap med Gud og mennesker imellom. Det er kjernen i dette. Derfor vil Gud åpenbare seg selv, gi seg selv. Det er hverken skrift eller tradisjon som er hovedbudskap i et dokument som omhandler skrift og tradisjon. Og litt sånn, hva sies mer om åpenbaringen? Det sier, hva er åpenbaring? Når det i verbum prøver å si noe om dette, så sier man at skrift og tradisjon er måter eller midler som dette gjøres tilgjengelig for oss på. Som jeg sa, for oss er dette kilder. For Gud er dette midler til å nå oss, ikke sant? Dette er våre kilder til å treffe Gud, og det er Guds midler for å nå oss. Og det verbum sier helt i begynnelsen, paragraf 2 for de som er interessert i slikt, gjennom ord og gjerninger finner åpenbaringen sted. Så det understrekes helt eksplisitt at gjerninger er på en måte en del av åpenbaringen. Det er ikke bare det, Guds ord er ikke bare det Gud sier. Guds ord, ikke sant? Det vet de logos, som også blir Guds ord, er blitt menneske. Og dermed er det hele Guds, hele handlingen. Det er i hele den fulle erfaringen av Kristus i historien at åpenbaringen finner sted. Så i erfaringen av Kristus. Så åpenbaring er hendelse og handling. Og så slås det også fast, og dette er viktig. Åpenbaring er da også en plan som er gjort kjent, ikke sant? Guds plan for frelse, og også et mysterium som ikke er helt kjent. Så selv om åpenbaring betyr på en måte unveiling, ikke sant? Å fjerne sånn at man ser at det kommer fram, så er det enda et lite element av mysterium. Vi kjenner det ikke fullt ut. Selv om noe er åpenbart, så er det ikke fullt ut fattbart. Ikke sant? Det er gitt oss til å grunne på. Jesus har allerede gitt alt. Han har ikke mer å gi. Men menneskene, kirka, har ikke forstått alt på en gang, for det er vi ikke i stand til. Så akkurat som åpenbaringen er guddommelig, gitt av den hellige ånd, så er også forståelsen og den, hva skal vi si, den djupe kunnskapen om hva åpenbaringen betyr guddommelig. Og det er den hellige ånd som leder dette. Og da kommer vi til dette med tradisjon. For det er det neste. Hva er tradisjon? Nå har jeg sagt, ikke sant, hva åpenbaring er, at Gud overleverer seg selv, gir seg selv. Men hva er tradisjon da? Når det ikke er et sett med nøkler, ikke sant? Og det ikke bare er ting, eller skatter, eller innhold, eller sånn som gis. Det er den overleveringen som foregår gjennom generasjonene, ikke sant? At Gud fortsetter å gjøre dette gyldig for oss alle. Og på en måte så var det ikke de som levde med Jesus da han fantes på jorda som var de heldigste. Vi er mye heldigere. Fordi vi har mye mer. Vi har fått enda mer. Vi har også fått del i hele denne lange historien som kirka har gitt oss, som har vokst inn i denne stadig fullere kunnskapen og kjennskapen til fylden av åpenbaringen. Så tradisjonen er hvordan åpenbaringen finner veien til stadig nye generasjoner. Det starter med Kristus, men det går raskt over til, altså i det verbum, å snakke om apostlene sin forkynnelse. For det er jo det Bibelen også er, ikke sant? Vi vet det er en kirke som har gjenkjent
sannheten som den kjenner allerede, og sagt at jo, dette skriftet, nei, ikke dette skriftet. Dette er vår kanon. Og det kom jo ikke dagen da Jesus sto fra grava. Det kom jo noen hundre år etter, i en langsom prosess. Og dette er tradisjon. Først, apostlenes forkynnelse, dermed hvordan den rettledes av den hellige ånd, og dernest skrives ned. Så egentlig sier dokumentet tradisjon går forut for skriften, men skriften korrigerer tradisjonen. Skriften korrigerer tradisjonen for oss i dag, men tradisjonen går forut for skriften. I det øyeblikket vi har en skrift som har fått en kanon, så er den en kanon, en regel for oss som korrigerer. Og det er den også embedet i dag, altså paveembedet og kirka styrer etter. Det er ikke Jesu forkynnelse i dette dokumentet som er utgangspunktet for tradisjonen, men apostlenes liv med Kristus i hele dets bilde og på alle plan. Og jeg tenkte jeg skulle lese et, jeg er veldig glad i Ratzinger. Og vi må ikke glemme han, han sitter jo der i hagen i Vatikanet. Så jeg må bare komme med et vakkert sitat der han skriver om dette her. Og dette er fra hans kommentar til det i Verbum, som var skrevet like etter konsilet, altså på andre halvdel av 60-tallet. Dette er min egen oversettelse, så den er litt bob-bob. Poenget er å åpne opp et altomfattende syn på åpenbaringens egentlige vesen. Siden åpenbaringen gjelder hele mennesket, er det ikke bare grunnlagt på det ord Kristus forkynte, men på hele den levende erfaringen av ham som menneske. Slik omfatter det alt som er sagt, og alt som er usagt. Det som apostlene i sin tid ikke evner å uttrykke fullt ut i ord, men som er å finne i hele virkeligheten til den kristne eksistens som de snakker om. Dette overgår totalt rammene for det som eksplisitt er formulert i ord. Så vi har å gjøre et ganske stort og vidt syn på hva tradisjon er. Det er mer dynamisk, men det er også litt mer vagt på en måte. Det er ikke sentrert rundt en legalistisk eller en verbal forståelse, men også litt vanskeligere å gripe. Sånn som menneskelivet faktisk er. Jeg lover jeg skal slutte en gang. skal vi se. Ja, jeg tenkte jeg ville si litt om det. Fordi selv om dette var det endelige synet som også konsilet kom fram til om åpenbaring og tradisjon, så vil jeg vise dere hvordan dette synet ble angrepet fra to helt forskjellige sider under debattene på konsilet. To, hva skal vi si, fløyer som i mange andre saker sto diametralt motsatt fra hverandre i de aller fleste debattene. Og for de av dere som er interessert i navn, det ene var altså en konservativ gruppe som var ledet av kardinal Ruffini, og den andre var en mer sånn progressiv eller økumenisk åpen gruppe, for det var også viktig, det økumeniske aspektet, ikke sant? Man ønsket ikke å videreføre polemikken, man ønsket å finne fram til en større enhetlig forståelse. Og det var en progressiv og økumenisk gruppe som var ledet av kardinal Leger. Men for de konservative så var dette nye synet alt for flyktig, alt for bevegelig, alt for vanskelig å holde seg fast i. Hva er det for noen ting da? Hele livet og eller hele Kristi erfaring og alt dette. Dette var neoskolastikere, og de hevda og trodde at kirkens dogma er uforanderlig og ikke gjenstand for vekst. Og at de hadde vært slik
og ikke sant, i denne parallelle overleveringen. De progressive på sin side, de sa at det var alt for dynamisk, det var vanskelig, for det gjorde skille mellom den apostoliske tradisjon og etterapostolisk tradisjon alt for uklart. Hører dere hvordan de på en måte argumenterer likt? Altså, det alt for flyktig, alt for uklart, alt for vanskelig å gripe. De progressive, de ville tilbake til kildene og holde seg fast der. Det er dette vi skal. Det er Bibelen, det er det tidlige. Mens neoskolastikere, de konservative, de hadde det dette som er overlevert, og det er sånn og sånn, og det er sånn det ser ut. Og det ble alt for uhåndterlig. Så de argumenterte på en måte likt. Og den kommisjonen som jobbet med disse innvendingene til dokumentet, de vurderte begge innvendingene. Men de endte opp med ikke å skrive det inn i teksten, og de forklarte det på denne måten. De sa at denne veksten det er snakk om i tradisjonen, når man hører det kommer nye dogmer for eksempel, det er ikke en faktisk vekst eller en endring av syn. Det er en vekst i forståelse. Ikke en vekst av åpenbaringer som sådan, men grunnet ting som skjer for kirka nå, i dette historiske øyeblikk, hjelp til å formulere akkurat den utfordringen. Og sånn er det jo. Holdt jeg på å si, også i et menneskeliv. Vi vet jo, det er når utfordringene kommer, at man får hjelp til å tenke igjennom hva er det. Og også i egne liv, ikke sant? Og nå, kardinal Newman, som jeg har jobbet litt med, han snakket om det. At det kan sammenlignes med en slags organisk vekst også. At det er den samme substansen, men det skjer ting, og det er en vekst. Ok, litt om forholdet mellom skriften og tradisjonen. Man tar helt eksplisitt avstand fra den tokildelæra, ikke sant? Den som sier at det er delvis i skrift og delvis i tradisjon. Man tegner opp et sånt, hva skal vi si, her kommer det organiske inn, et organisk, bruk et organisk bilde, for å beskrive forholdet mellom de to. Der man sier at skriften har ikke et liv uten tradisjon, og tradisjonen har ikke et liv uten skriften. De er bundet til hverandre og av hverandre, og former hverandre. Ikke sant? Som skriften er regelen for tradisjonen, så er tradisjonen og forståelsen også regelen for hvordan man leser skriften. Så det er en vekselvirkning der hele tiden. Begge har samme kilde og samme mål. Nemlig at menneskene skal ta imot Guds åpenbaring. Man kan ikke enkelt bare sette skriften og tradisjonen opp mot hverandre, fordi at de ikke har eksistens uten hverandre. Men man kan ikke gjøre troen underlagt kriterier fra moderne historieforskning heller. Og dette slår det i verben fast. Troens sikkerhet er ikke det samme som historisk sannsynlighet. Ikke sant? I historieforskning så snakker man om historisk sannsynlighet, og troens sikkerhet er ikke det samme som historisk sannsynlighet. Den kristne kan gjerne legge sin lit til historisk forskning og historiske funn. Og det kan være en hjelp for troen. Men det vil aldri blokke ut troen, for den befinner seg et annet sted. Troen de skal ikke undergrave hverandre. Troen er noe annet. Litt grann til når det gjelder skriften i kirkens liv. Og her kommer vi inn på noen ting som er interessant. Her står det. Nå er vi mot slutten av det i verben. Kirken
har alltid æret de guddommelige skrifter som selve Herrens legeme. I det den særlig i den hellige liturgi mottar livets brød, og rekker det til de troende, så vel fra bordet dekket med Guds ord, som fra bordet dekket med Kristi legeme. Hører dere hva de sier? Konsilfedrene sier at det er et likhetstegn, nesten. De setter likhetstegn mellom skriften og eukaristien. Dette vil si, og dette er veldig sterkt, og dette er veldig sterkt for en katolsk samtid som hadde fokusert i mange hundre år på viktigheten av realpresensen i det konsekrerte brødet, ikke sant? Og dette er viktig, fremdeles veldig viktig. Og det var ganske revolusjonerende når det andre Vatikankonsil sa dette. Det vil si at man finner det samme guddommelige nærvær i skriften som man finner i eukaristien. Og dette er et ekko av et annet konsildokument, som da, mellom alle disse årene som det i Verbum hadde blitt til og enda ikke blitt ferdig, hadde blitt ferdig, Sacrosanctum Concilium nummer 7, altså i konsilets liturgidokument. Der står det at den oppstandende Kristus er like mye til stede i ordets liturgi, som i det konsekrerte brødet og vin. Så dette er et viktig signal som konsilet gir til oss katolikker, som sier at nei, ikke still disse her opp mot hverandre. Vi fikk en liturgi som heter ordets liturgi og nattverdens liturgi, og uten det ene så står ikke det andre. Så når vi i dag som kirke snakker om skrift og tradisjon, så snakker vi dypest sett om hvordan Gud gir seg til kjenne til oss mennesker i historien. Til alle de samtidige, og til alle gjennom generasjonene. Og det nærværet er alltid sakramentalt, alltid virkelig, levende i ord og gjerninger. Det er sakramentalt, det er en bærer av Guds nåde for oss mennesker. Kristendommen er jo grunnleggende en historisk religion. Ofte så hører vi om bokens religioner, ikke sant? Islam, jødedom og kristendom. Og utifra det som vi har snakket om nå, så er det egentlig feil. Vi har en hellig bok, men det er en åpenbaringsreligion. Ikke sant? En Gud som har gitt seg selv fullt ut. Ikke bare en profet, men seg selv. Helt i historien. Og denne åpenbaringen er det som er kjernen i dette her. Så vi er en historisk religion. Vi tror på en Gud som kom inn i historien, og som ble bundet av den. Og derfor er vi også bundet av historien, for å forstå denne Gud. Og der er det både ord og handlinger, og denne langsomme tenkningen, som vi er historisk. Kanskje den linja er feil, men det er også litt sånn at vi forstår en ting fordi vi forstår en annen ting, og så går vi videre. Vi har hørt, det har vært en kamp de siste, hva skal jeg si, 500 år for å klare å formulere dette her. Men som ellers i kirkens historie, så blir nettopp ting formulert gjennom ytre utfordringer og ytre press. Og her er vi inne på hvordan den kristne tro lever i og gjennom historien, og må få nye uttrykk som er helt i tråd med det opprinnelige. Det er jo nettopp i møte med sånne utfordringer at man må formulere og reformulere for å finne liv og for å finne de gode ordene som uttrykker det vi tror. Og det gjør man i og av og ved. Jeg tenker på det der når du løfter opp den, ved ham og med ham og i ham, synger kirken. Og sånn er det. Ikke sant? Ved ham og med ham og i ham, i kirkens tilbedelse av
av ordet som har blitt menneske, der er det det finner sted. Og det er hele kirkens vesen, og der lever skriften og tradisjonen, og vi kan ikke være kristen på en øy. Det kan jeg fra Tromsø. Ja, nå var det nok. Tusen takk for meg. Hjertelig.